Dickie Dick Dickens. Radioteatret fortsetter nå den kriminalistiske serien om Dickie Dick Dickens av Rolf og Alexandra Becker. I kveld, annen episode. Kuppet i Farmernes Bank. Som efter bankens bønn ikke må forveksles med bønnenes bank. Vi beretter nå historien om Dickie Dick Dickens, den farligste forbryter de Forente Staters politi noen gang har hatt med å gjøre. Dickie Dick Dickens, mann som kunne sitt fag som ingen annen, som ved utrettelig arbeid i det små slet seg opp fra lommetyv til gangsterfører. En autodidakt, ja vel, men for en strålende karriere. På den tiden vi nå skal berette om, hadde han enda sin store karriere foran seg. Vi skriver året 1924. Amerikas alkoholsmuglere var i de siste årene blitt grunnrike. Charleston hadde sin blomstringstid. Charleston kunne han forresten ikke fordra. Han var i det hele tatt ikke noen tilhenger av moderne musikk. Derimot var han glad i Wienervals, og han spilte selv med rask ferdighet på et lite piano. Ja da, Dickie. Det er riktig pent. Det er han noe for øret, det. Hvis jeg kunne bestemme, skulle alle lommetyver lære å spille piano. Det trener opp fingrene. Kanskje du kommer til å bestemme en gang? Jeg har godt som jeg har, Jaifi. Jeg vil ikke stige gradene. Et par gode tjurer i daglig, ikke noe mer. Ellers ender det bare med at jeg kommer i konflikt med loven. Nei, men Dickie, klokka er 3:30. Skal du ikke gå på arbeid? Nei, men Effi da, det er jo søndag i dag. Åh, ja, det er sant. Det hadde jeg helt glemt. De andre tar ikke så nøye med helligdagene. Hvem mener du med de andre? Åh, ja, ikke noen. Jeg mener bare... Hvem er de andre, fy? Et par folk jeg kjenner. Hvilke folk? Noen venner av Grit Matthews. Ja, du vet hun kollegaen min fra Trocadero. Hun danser som nummer én fra venstre. Fløydanserinne. Du... Ganske flink. Fy? Hvis jeg ikke husker feil, er denne kollegaen din venner med Jim Coopers gjeng. Det er sikkert, men jeg... Nei, nå må jeg be. Har du samkvem med Jim Coopers? Jim Cooper var fører for den gjengen som var den mektigste i Chicago på den tiden. Og Dick sto ikke akkurat på noen vennskapelig fot med Coopers gjeng. Jim Cooper hadde til og med en gang angitt ham til politiet, hvilket efter den internasjonale æreskodeks mellom forbrytere, som gjelder den dag i dag, ble ansett som noe meget ufint. Dickies forbitrelse var altså mer enn forståelig. Jeg har bestandig trodd du var noe av en dame, Jaifi. At du av og til går ut med andre mannfolk, og dette er en sak for seg. Treffer jeg den karen, så får den en ladning bly i magen. Ferdig med det, jeg er ikke langsint. Men at du har noe med Jim Coopers gjeng å gjøre, når du er venner med en Dickens, det er bond, forstår du. Sånt gjør ikke en dame. Ja, men Dickie da, det var ikke sånn det gikk for seg. Ja, du var ikke hjemme, du var på arbeid. Hadde ikke noe å ta meg til. Kjeda meg. Hm. Jeg kjeda livet av meg. Jeg var så alene, Dickie. Hvilket igjen kaster et grelt lys over den sosialpolitisk sett meget labile stillingen som en gangsterforlovede levde under i de dager. Ja, og Grit Matthews, kollegaen min, hun første fra venstre. Jeg vet det. Ja, hun ba meg med seg. Jim Cooper holdt et selskap. Først ville jeg ikke, men så gikk jeg med likevel, fordi jeg tenkte jeg kunne spionere for deg. Å nei, jenta mi, finn på noe bedre. Tror du meg ikke? Ikke en tøddel. Å, men det er sant, altså. Ja, det er virkelig sant, Dickie. Jeg bryr meg ikke noe om de folka jeg. Det er bare din jeg er, Dickie. Ja, hvis du syns det, så skal jeg ikke gå dit. Vent litt. Du sier du er min. Mener du det? Ja. Jeg skal gi deg en sjanse, Effi. Jeg kommer til å merke om du prøver å lure meg. Og da skal du passe deg. Da er det slutt med å spise og drekke og puste og sånn. Slutt og forbi. Men det kan jo tenkes at du er en bra jente og gjør det du skal. Og bare si det, Dickie. Skal jeg plaffe Jim Cooper for deg? Æsj, du kan bare prøve. Nei, jeg vil du skal gå oftere til Jim Cooper. Gjerne hver dag. Jeg vil du skal gjøre deg godvenner med folket hans. Ja, og så? Ja, så kan du fortelle meg det du ser og hører der. Og når det riktige øyeblikk kommer, så lar jeg hele kassa gå i lufta. Og nå
kan vi nyte søndagsfreden i ro og mak. Dette lille intermesso, så ubetydelig det kan synes, viser på en meget typisk måte Dickie Dick Dickens karakter. Innimellom valsetaktene fatter han, nesten som en spøk, en beslutning som det skal vise seg kommer til å bli av den største betydning. Dickie Dick Dickens hadde vurdert sin venninde Effie Marconis talenter fullstendig riktig. Hun var ingen nybegynner i omgangen med menn, og det gikk ikke mer enn 10 dager før hun var kommet inn i de mest eksklusive kretser omkring Jim Cooper. Men allerede den 13. dagen kom det en kjelke i veien. En av Jim Coopers folk ble mer enn midlertidig interessert i Effie. Han ble fyr og flamme. Willie Harper, en meget dyktig biltyv. Han forlangte å få følge Effie hjem. Ikke vær så prippende. Skal bare kjøre deg hjem? Nei. Her er Effie da. Her står bilen min. Splitter ny. Rappet han så sent som i forgårs. Fin bil. Ja, hvis du vil skal du få den. Behøver ikke være redd for det med papirene. Alt i orden. Jeg gjør ikke noe halt. Jeg er inn med deg. Takk skal du ha, Willy. Du er en hyggelig gutt. Men jeg vil helst selv velge ut de gutta som skal følge meg hjem. Morna. Ja, men hvordan vil du komme deg, ma? Jeg finner nok veien. Med trikken? Ja, da kommer folk til å sperre opp øya. Sånn fin dame. Med smaragdarmbånd og alt mulig. På trikken. Vil du absolutt bli robba, du, ma? Av en eller annen lommetyv? Lommetyver er bra folk. Ja, når du bare hører om dem, så. Ja, kom nå. Inn med deg. Jeg bruker så nødig makt og vold. Og for ei dame. Ingenting hjalp. Inn måtte hun. En fortvilet situasjon. Hvis Willie Harper fikk snusen i at hun levde sammen med Dickie Dick Dickens, ville helvete være løs. Jim Cooper kom til å få greie på at hun var spion, og hva da kom til å hende kunne hun regne seg til på mindre enn 5 fingre. Effie visste altså at hun kjørte sin død i møte. Hennes timer var talt. Livets ur tikket stadig langsommere. Hvor er henne, snilla mi? Er vi der snart? Neste gate til høyre. Tredje hus. Ok. Hva er det med det da, Effie? Er det ikke bra? Du skjelver jo. Bare hodepinne? Mm. Ja, her er noen som ikke stemmer. Du sier da ikke... Nei, godt det, sjøss. Er ikke dette det stedet Dickie Dick Dickens bor? Jo, det er det. Jeg håper ikke jeg har noe imot det. Sånn gikk det altså, Willie Harper. Han ble funnet 2 dager senere i tørkerommet i Vaskeri Express. Hei, hei, fullmektig! Hva er det de skriker sånn for? Kan du bli vettaskremt sånn som de kommer? Ja, men nå har vi sprutt ut gangsterkrig igjen. Vi har identifisert like fra vaskeriet. Det er Willie Harper. Åh? Ja, her har jeg strafferegistret. Det er meter langt med bilkjurir. Ja, det er et mirakel at overhovedet finnes en bil i Chicago som ikke er stert. Willie Harper? Organisert? Ja, i 6 år. Jim Coopers gjeng. Jaså, merkelig. Ja, han har vært temmelig stille om i den senere tid. Nettopp, ikke en skyting på en hel måned. Det skulle jo tyde på at Jim Cooper er oppsatt på å holde fred med de andre gjengene. Og akkurat da blir en av folkene hans tatt. Og hvis de spør meg fullmektig, er det et dårlig tegn? Det er sånn gangsterkriget begynner. En drept, og så pang, pang, pang. Ja, så sant, ikke mal søren på veggen. Det kan da være et ganske normalt mord. Vi behøver ikke tro at det betyr krig. Nei, hadde bare vært Willie Harper. Men det andre... Det andre, hva snakker de om? Åh, de vet ikke det. Nei. I natt fant vi et annet lik. I den kommunale trikkestallen. I en utrangert trikk. Mickey Borella. Han var også med i Jim Coopers gjeng. Også Mickey Borella hadde prøvd å følge Effie Marconi hjem. Det var kanskje ikke særlig synd på Mickey Borella. For han hadde selv 3 mord på samvittigheten. Litt annerledes forholdt det seg med Aldo Sjekvits, en ung og uberyktet falskmynter, som forelsket seg i Effie 5 dager senere. Også han ville følge henne hjem. Aldo Sjekvits var født 24. februar 1905. Etter 4 uker var Jim Coopers gjeng allerede redusert med 5 mann, og i lengden kunne slik naturligvis ikke gå ubemerket hen.
Er Effie Marconi her? Ja, hva er det? Jim Cooper vil snakke med deg. Ja, den store bossen personlig. Ja, stram deg på, Effie. Ja, jeg kommer. God aften, Mr. Cooper. Mr. Cooper. Bare si hjem til meg, du. Jeg har aldri vært noen mister. Kom her, Vesla. Se deg. En drink? Ja, takk. En maraschino, hvis de har det. Har alt. Nå, Effie, hvordan liker du deg hos oss? Takk, bra. Er gutta hyggelig mot deg? Meget. Ja. Skål, da. Skål, Mr. Skål, Jim. Straks bedre. Si meg, barnet mitt, var ikke du en gang venner med denne Dikki-Dikki-Dikkens? Hvordan kommer du på det? Ja eller nei? Ja, men Det hvorfor... gjør meg litt engstelig for deg. Harry har fortalt meg en pussy ting. Et par av gutta mine er blitt forlipt i det og gått med deg hjem. Siden har ingen sett dem. Nå? Ja, ja, det har også slått meg. Så, det har også slått deg. Og hva kan vi gjøre med det? Hvordan kan jeg vite det? Kan du vel? Har hatt bråk med denne Dikki-Dikkens? Ja, før vi skilte lag. Aha. Før dere skilte lag. Kan det tenkes at han er sjalu? Ennå? Hvordan det? Sjalu på de gutta som følger deg hjem. Tja, det er mulig. Kanskje det. Så sjalu at han ekspederer dem? Å nei, nei, det kan jeg da ikke tenke meg. Men jeg kan tenke meg det. Når du har blitt så gammel som meg, har du lært liv å kjenne, barnet mitt. Og jeg kan si deg, livet er vondt. Verden er vond. Ikke at jeg er smålig, men i vår bransje må man regne med litt svinn. Men fem mann på en måned, det er for røyt. Treffer du denne Dikki-Dikkens noen gang? Nei da. Så? Nei. Heldig for deg det, så du ikke tar deg nær av det. Han kommer nemlig ikke til å leve lenge. I overmorgen er han moden. Men det kan dere da ikke gjøre? Jo da, det og mer til. Harry! Harry skal kjøre deg hjem til pensjonatet ditt. Pensjonatet? Ja. For sikre skyld så har jeg leidt et værelse i et pensjonat for deg. Hos Mummy Tobo Dutch, et pålitelig og renslig kvinnfolk. Der blir du til saken med Dikki-Dikkens er ferdig. Harry! Hva er det du somler for så lenge, Harry? Er det annet enn bekymringer? Hva? Jeg har ikke nok folk på oss. Fem mann tatt på fire uker. Hvor skal jeg få rekruttert nye? Det ordner seg nok. Ordner seg? Har du tatt en kikk på terminlista vår? I morgen har vi planlagt å bryte inn i bank. Stor aksjon. Og jeg mangler folk. Hvordan jeg snur og vender, har jeg en for lite til å holde vakt utenfor. Kan du ikke bruke vesla her? Jeg? Stå vakt? Kom ikke og si at sånt har du aldri vært med på før. Jo, men... Altså, i orden. Harry, du kjører Effie til det sted hun skal bo, hos Mummy Tobo Dutch. På veien kan du forklare henne alle enkelhetene. Ja, ja. Jeg liker ikke å arbeide med kvinnfolk, men når det endelig skal være sånn som... Ja, morna, boss! Nådda! Hvem er det? Er det dem, Mr. Dikki-Dikkens? Ja, og hva så? Slepp meg inn, fort! Jeg kommer fra Effie Marconi. Hvem er de? Lukk døra først. Ingen må se meg her. Ja, de kjenner ikke meg, de, Mr. Dikki-Dikkens. Jeg er Mummy Tobo Dutch. Har et lite pensjonat som møblerte værelser. Effie Marconi bor hos meg nå. Jaså. Er jenta blitt gæren? Nei, jeg tror ikke det. De skjønner Jim Cooper har innkvartert henne hos meg. Tvangsinnkvartert henne, om de skjønner hva jeg mener. Sånn å forstå. Ja, hun får ikke gå ut av huset. Det blir holdt vakt. Men det kan ikke jeg være med på. Stakkars barnet. Jeg må da hjelpe hvis den har hjertet i brøstet. Jo, jo.
Og ja, Effie antydet at en beskjed til dem kunne være verdt en $100 penger. Ja, ikke det at jeg gjør det for pengers skyld. Nei, jeg ville heller dø enn... Du sier ikke det. Jeg sverger. Jeg hadde ikke tanker om penger. Ja, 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 se her. Her har jeg $100. Å, takk, tusen takk, men det var alt for mye. Og her, her har jeg en selv til. Den skal de få hvis de har noe mer å fortelle om Effie. Ja, jo, de skal være forsiktige, sier Effie. Jim Cooper har skumle planer, den sjoflefyren. Han vil drepe dem i overmorgen. I overmorgen? Ja, i morgen passer ikke. I morgen har folket hans noe annet å ta seg til. Et bankran, etter hva jeg forstår, på Farmernes Bank i Waterloo Street. Og Effie skal stå vakt. Farmernes Bank? Men det er jo mitt distrikt. Der har ikke Jim Coopers folk noe å gjøre. De gjør vel ikke regning med dem lenger. For i overmorgen er jo de der allikevel. Derfor mener Effie at de skal gå i dekning så fort som mulig. Kanskje de har flaks og greier å komme unna Jim Coopers folk. Og Effie? Det greier seg vel. Hun blir hos Jim Cooper. Der lider hun ingen overlast. Men nå må jeg rappe meg. Og ikke si til noen at jeg har vært her. Ellers blir det ille å være Effie. På gjensyn, Mimmi, og mange takk. Og ja, før jeg glemmer det, de sa noe for en stund siden. Ja, jeg mener, jeg ikke så å forstå at jeg er ute etter den andre sedlen som de lovet meg, men nei, det jeg sa gjorde jeg bare for å være hyggelig. Jeg har aldri hele livet gjort sånn for pengers skyld, men... Her har du sedlen å gå nå. Og takk, tusen takk, meg. Ja, der er døra. Og hils Effie. På gjensyn, Mr. Dickens. Bare vent, Jim Cooper. Den suppa skal jeg krydre ordentlig for deg. Ja, gutter. Her er planen. Bøy dere frem så alle får se. Der er banken. Her er hovedinngangen, og der sideinngangen. Nattevakta går sin annen runde presis klokka 02:30. Han går først til sideinngangen. Der venter Gary og Jack Bomb. Det er i orden. Ikke noe skyting, Jack. Ikke noe oppstuss. Ja vel. Dere gir den i skallen. Binder nå, knebleren. Tar fra nøkla og åpner døra. Det har dere 3 minutter til. Klokka 08:30 kommer Connie og fikser hovedsikringen i alarmanlegget. Connie, har du vært i banken og sett på lokalitetene? Alt i orden, Harry. Bra. Du har 5 minutter. Klokka 03:40 går dere inn gjennom døra til banklokalet. Vær forsiktig med lommelykter. Vinduene vender ut til gata. Punktlig klokka 04:40 kommer Frank og Jefferson med sveisapparatet. De kommer gjennom sideinngangen. Ja, en kriminell storaksjon krever omhyggelige forberedelser og den strengeste faglige planlegging. De profesjonelle øvete fagforbrytere diskuterte alle detaljer nøyaktig igjennom. Og slike diskusjoner kunne ofte bli timelange. Og det kan jeg gi dere 4 minutter til å greie. Har du notert det, Jefferson? Ja, det er greit det. Vel, presis klokka 1.07 kommer Mark med varebilen. 1.07? Ja, du kommer nordfra, ned gjennom Waterloo Street. Du passer vaktpost nummer 5. Det er Effie Marconi. Ja vel. Hvis det er noe på ferde, så gir Effie tegn, og da stopper du. Ellers kjører du fram foran sideinngangen og venter der med motoren i gang. Klokka 1.08 kommer Jefferson og Frank med bytte. Dere kaster dem opp i varebilen, og varebilen suser av gårde til hovedkvarteret. Ja vel. Frank og Jefferson bærer nattevakta inn i velvet og lukker døra etter den. Det har dere 3 minutter til. Klokka 1.11 henter Charles dere med bilen. Det var det hele. Natten faller på, og med samme nøyaktighet som et fint merkende presisjonsinstrument begynner planen å utvikle seg. 0.35 blir vaktmannen slått ned. 0.42 er alarmen ut av funksjon. 0.43 går Gary og Jack til arbeidet. Og 0.44 kommer Frank og Jefferson med sveisapparatet. Imens står en lang rekke usynlige medarbeidere på sine nattlige poster og hjelper på sin måte for å føre det store tiltaket igjennom. 2 kvartaler borte står beskyttelsespatruljen oppmarsjert. 8 gamle erfarne spesialister i skyting under ledelse av Slim Casarotti, den legendariske spesialisten i mitraljøsekamp. Rett overfor banken er installert en trådløs telefon der Harry er postert og kan holde i kontakt med Jim Cooper som leder aksjonen fra hovedkvarteret. Hallo, boss. Det er meg. Harry. Hvordan går det? Alt i orden, Jim. Det går som et resnord. Frank og Jefferson holder på med velvet nå. Ok, Harry. Nei, ikke gå fra. Jeg melder fra igjen om et øyeblikk.
Og der ute, rundt omkring banken, står de ensomme vaktposten og speider ut i mørket. Blant dem er Effie Marconi. Natten er kald. Effie har tatt på seg en tykk kåpe. Hun fryser. Det er ensomt og øde. Ensomt og kaldt. Det er Effies første jobb for Jim Cooper. Hun er nervøs. Ensom og nervøs. Hun er plutselig redd. Intet menneske å se noe sted. Eller kanskje... Er det noen der? Klokken er 0.55. Frank og Jefferson arbeider med velvet. Her gir bossen en ny melding. På minuttet 1.03 har Frank og Jefferson fikset velvet. De gir Harry det avtalte tegn, tømmer velvet og pakker innholdet ned i 2 trekasser. Det har de nøyaktig 4 minutter til å greie. De må skynde seg. Hva er det i orden, boss? 1.07. Kommer varebilen? Jeg kan ikke se ned nå. Det var det som. Jo, der er han. Ja, nå passerer han vaktpost nummer 5. Det er Effie Marconi. Ja, men nå da. Bilen stopper. Effie må stoppe han. Ja, hvorfor i huleste gjør han det da? Jeg aner ikke, det var det som... Og jeg som er instruert av sånne jakter om at du skal la vogna kjøre hvis alt er i orden her. Kan du se hva som foregår? Snakker du med ham? Nei, det er for mørkt å se det. Jeg kan bare se løktene. Nei, der kjører han videre. Men sånn er det når man arbeider med kvinnfolk. 30 sekunder forsinka. Ja, gå over og spør hva som er i veien. Det er bedre å la være av oss. Vi taper bare mer tid. Der er bilen. Kjører jeg, Jefferson. Opp med døra. Kom da, Frank. Ta i her. Nei, først den store kassa. Ok. Og så gullbærene. Ganske tung, hva? Ok, Mark. Kjør i vei. Boss, der kjørte bilen. Nå er det over. Jefferson og Frank har fått sakene på plass. Nå holder de på å låse inn nattevakta. Flott, Harry. Når sakene kommer til hovedkvarteret, er de rike alle sammen. Og Jim Cooper ventet. Han satt i hovedkvarteret og ventet hele natten. Endelig, klokken 9.03 gikk døren opp. Morgen, Jim Cooper. Hva? Fullmektig Hillby? Hva fører dem på disse kader? Spør de om det? Farmernes bank i Waterloo Street. 500.000 i kontanter og 300.000 i gullbarer. Så? Jim Cooper, de vet at jeg setter dem personlig meget høyt. Ja, jeg har mange god gang lukket øynene, men dette går for vidt. Hva i all verden får dere å tro at det var mine folk? Jeg har ikke skapt det noe, gutt min. Jeg kjenner av teknikken. Et slikt innbrudd er det bare dem, Jim, som kan gjennomføre. Fremragende generalstabsarbeider, typisk Jim Cooper. Det er bare gjetninger, fullmektig. Hvordan er det med bevisene? Det skal jeg skaffe. Her er rettslig ordre om husundersøkelse. Og kjenner jeg dem rett, har i det minste gjemt én gullvare her. Og den finner jeg. Og da må jeg dessverre skuffe dem. Jeg har ikke sett den eneste gullvare. Den ene tilliten er den andre verdt, fullmektig. Jeg skal betro dere at generalstabsarbe var bare piss. Det gikk i vasken. Ja, de kan ikke snakke dem fra det, Cooper. Vaktmannen har fortalt alt sammen. 8 minutter over 1 kjørte de frem en bil og hentet bytte. Stemmer det. Men det var ikke noen av folkene mine som kjørte den bilen. Ved rattet satt Dickens. Dette var annen episode om Dickens. Den mann hele Chicago snart skulle skjelve for. I sine memoarer som han skrev 15 år senere i Sing Sing og som ble oversatt til 14 språk, betegnet Dickie selv den opplevelsen som det viktigste vendepunkt i sitt liv. Denne natten, skriver han, ble det klart for meg at risikoen ved å stjele en million ikke er større enn ved å stjele en pengepung. Man må bare vite hvor man skal finne millionen. Mine damer og herrer, glem ikke å slå på radio neste lørdag.